Først og fremst må kapitalismens makt frises på landsbygden. Sensommer 1944. Norge er okkupert av Tyskland på femte året. Nordmenn flest prøver å gjøre det beste ut av en grå hverdag, mens rundt 300 000 tyske soldater oppholder seg i dette relativt rolige hjørnet av verdenskrigen. En hemmelig motstandsorganisasjon opererer nå mer og mer aktivt og utadvendt. En av deltakerne er Gunnar Sønsteby fra Rjukan. Han er nå 26 år og har gjennom flere år bygget opp et nett av illegale kontakter og dekningsleiligheter, og opererer som mellomledd mellom Milorg og SOE-agentene i det norske kompaniet Norwegian Independent Company No. 1. Noen av dem utgjør Oslo-gjengen, som er sentralledelsen i Milorgs sabotasjegruppe. Gunnar, med dekknavnet nummer 24, er den naturlige leder. Våren og sommeren 1944 har de stått bak flere aksjoner. Kriminalkommissar Siegfried Femer i Gestapo jobber systematisk og er flere ganger like ved å få tak på nummer 24. Femers kollega Albert Weiner i Gestapos etterretningsavdeling er også interessert i denne mannen som omtales som student i de tyske kildene, men utad tituleres som terrorist. Nummer 24 blir derfor litt mistenksom da en norsk kvinne som arbeider for Weiner vil møte ham for å gi ham viktige opplysninger. Etter å ha konferert med Milorg-leder Jens Christian Hauge, blir det likevel bestemt å gjennomføre møtet, og de treffes på kvinnens hybel i Svensens gate. Det virket stille og rolig, så jeg snakket med henne, og hun fortalte meg at hun visste en god del. Hun hadde blant annet hørt at, ikke direkte mitt navn, men et dekknavn, at der skulle være en fallskjermjeger som bodde, og det var oppe i Hersbergs gate 6, og jeg ble jo temmelig heit, for det var jo akkurat der Per Mørland og jeg nå hadde hovedkvarter. Så hun sa der skal de forsøke seg på en razzia en dag, og jeg fikk jo nok så stor tillit til hva hun visste da, men en annen sak var om dette var en felle. Ut fra opplysningene kvinnen på hybelen gir, skjønner Gunnar at Weiner vet svært mye. Men jeg torde ikke å avtale noe nytt møte på hybelen hennes, for jeg kunne risikere da at da kanskje Gestapo kunne slå til. Det var jo riktig nok Abwehr, kontraspionasjen, men de sto jo selvfølgelig i nærkontakt med Gestapo. Så jeg tenkte at kanskje jeg skal prøve å gå bort til gaten der. Kanskje 3-4-5-tiden, så kanskje jeg kan forsøke å treffe henne, og det gjorde jeg. Fikk pratet litt mer med henne, og jeg gjorde dette også en tredje gang. I et brev etter krigen forteller hun hvordan hun gjennom Weiners agenter har fått vite om Gestapos planer og advart Gunnar. Jeg var innkalt til Seufert, som ba meg om jeg ville gå og oppsøke en del mannspersoner som han hadde liste over. Jeg så da over denne og kjente et av navnene som sto på listen. Seufert ga meg beskjed om å passe godt på den, og at det var en organisasjon som skulle arresteres morgenen efter. Jeg lot som jeg var like interessert som ham, tok listen og gikk, og satte meg da øyeblikkelig i forbindelse med Toralf Torp, som like fort varslet Gunnar Sønsteby. Torp ventet da tilbake, og jeg ble hos Sønsteby. Jeg la da hele mitt forhold til SIPO framfor ham. Dermed unnslipper nummer 24 også etterretningssjef Albert Weiner. Å
Oslo-gjengen fortsetter sabotasjeaksjonene mot mål godkjent som krigsviktige av de allierte. I Oslo Sporveiers busshall i Moldegata har tyskerne lagret over 100 flymotorer i tillegg til en del flykropper. Sabotørene får klarsignal. Jeg fikk jo tak i Kjakan, som vanlig. Og han ble med på jobben, og to-tre til av gutta fra, som vi efterpå kalte Oslo-gjengen. Første natta så hadde en av gutta glemt lunta. Så var på'n igjen da, og alt var til stede. Vi hadde jo med oss 150 kilo sprengstoff. Og det var ikke verre enn at andre gangen så forsov han seg, han som hadde sprengningsutstyret. Så det var ikke bare moro dette her, og det ble jo gitt noen jævla kjeft da, selvfølgelig, for dette. Oslo-gjengen er klar for tredje gang natten mellom 13. og 14. august. To personbiler med alt sprengstoffet, pluss i alt 7 mann. Roy Nilsen og jeg, vi dirket opp døren og tok vakten. Og så skulle jo gutta inn da, det var jo, vi skulle bære på 150 kilo sprengstoff i en masse bagger. Og de kom seg da inn hele gjengen. Inne i hallen venter også denne gang en overraskelse. En del vaskekoner er i full jobb midt på natten. Gunnar må improvisere. Jeg fortalte at jeg var skiltmaler og skulle male bussen om natta. Roy og jeg, vi hadde med malerspann. Og de kakla og verre disse jentene, og det var hyggelige jenter. Og mens så drev gutta så svetten silte, klippte seg gjennom 3 ståltrådgjerder for å komme frem til den tyske delen. Det var i kjelleren som vi står under her vi står nå. Og så sa jeg at det er beklagelig, men jeg må jo tilstå at vi driver noe svartebørs. Og nå kommer gutta ned med helt bråte kjøtt igjen i noen sekker. Og vi har massen i kjelleren her. Jeg håper ikke dere forteller dette videre, for det går til gutta, maten her, som vi har med. Så nei da, de lovet å holde kjeft. Ladningene legges. Alt er klart til å tenne luntene. Så skrek jeg til damen, nå må dere bli med meg i en fart her. For nå går huset i lufta her. Og det blir skrål og vild forvirring, men da kommer vi oss ut i en fart. Egil, Halle og jeg, og Roy Nilsen, vi kjørte vel i samme bil, tenker jeg. Kjakan tok som vanlig sykkelen sin og ble borte som et lyn. Og da vi hørte smellen, det dundra noe voldsomt, klirret overalt. Og så sto det opp noen svære svarte røkskyer, og da skjønte vi at jobben var vellykket. Og det viste seg at gulvet hadde jo blitt blåst opp. Samtlige motorer var blitt ødelagt, og jeg tror også samtlige flykropper som sto der var ødelagt. Svovelkis. Et krigsviktig produkt som tyskerne fikk fra Orkla. I 1943 mister de sine forsyninger fra Sicilia, og Orklas betydning øker. Flere sabotasjeaksjoner er iverksatt for å stoppe malmeksporten, og båter, jernbane og lokomotiver angripes. Et siste lokomotiv fra Tamshavnbanen er sendt til Oslo og står på Skabo til reparasjon. Gunnar får beskjed om at det må ødelegges. Jeg fikk da kontakt med Ragnar Lie, som var en av ingeniørene, personalsjef, tror jeg, akkurat da, nede på Brombovere, og han skulle hjelpe meg med alle opplysninger. Han kunne nesten si på dagen at det ville bli ferdig om 14 dager. London ønsker aksjon straks, men Gunnar venter til siste kvelden. Han vil unngå at det er arbeidsfolk på stedet når angrepet skal settes inn. Like før midnatt 12. september skal han endelig møte Birger Rasmussen og Edvard Tallaksen for å sette i gang. I det vi skulle gå på klokken 11:30 om natta, så gikk det en flyalarm. Så jeg fikk ringt til de to andre på deres dekningssteder at vi måtte utsette operasjonen i 2 timer. Klokka er 10:50. De ligger og lytter til vaktpostenes skritt.
Ti på to klipper tallaksen over piggtråden, og aksjonen i gang. Til alles overraskelse lokomotivhallen fullt opplyst. Det passte oss på en måte glimrende. På den andre side, så hvis det kom noen over oss, så var det jo ganske tydelig hvem som var kommet dit, og hva de skulle gjøre, hva det var sabotører. Vi tok da en ganske stor magnetladning med plastic explosive og festet på selve bærebjelken under lokomotivet, så vi kuttet av den. Og jeg husker at vi plasserte den på skrå for å få større bruddflate. Så hadde vi mindre ladninger på kontrollerne, som kontrollerte strømtilføringen på drivmaskineriet. Etter at vi hadde tent lunta, som hadde en brenntid på 3 minutter, så løp vi fort ut av hallen og kom da ut i stummende mørke. Med det resultat at jeg ramlet ned i en cirka 2 meter dyp grav på tomta. Og jeg brakk da venstre arm straks over håndledet her. Birger har havnet i grava for dreieskiva. Tallaksen tenkte han skulle løpe tilbake og ta ut ladningen og dra ut lunta. Men så sa jeg stopp, det går til Vlogsberg. Vi får ta Rasmussen med oss, og så fikk vi hjulpet den over gjerdet i full fart. Og da gikk ladningen. De sykler raskt bort fra åstedet og inn på en sidevei. Snart hører de biler rase av sted mot Skøyen. Lokomotivet er ødelagt, dagen før det skal sendes til Orkla. Kongsberg våpenfabrikk. Slik den ligger, stor og ruvende og full av verdifullt tysk krigsmateriell, er den et opplagt mål for allierte bombefly. Denne frykten lever Kongsbergs innbyggere med. Gunnar får beskjed av Milorg-leder Jens Christian Hauge om å forsøke en sabotasjeaksjon. Så målet var i grunnen klart. Det var å få tatt disse luftvernkanonene, tatt disse store maskinene, kjempestore maskinene, og kanskje ligge en ladning så hele fabrikkbyggene falt ned, i hvert fall noe av veggene. Og samtidig skulle man forsøke å ta de ferdige Boforskanonene og en svær 15 cm feltkanon som stod som var under reparasjon der oppe. Like før så hadde det vært vaktskifte på Kongsberg. Tyskerne hadde trukket tilbake sin vakt, og nå skulle man forsøke det nye med den norske Waffen-SS. Og det kom i den illegale pressen at på Kongsberg skulle hverken Gud eller djevelen komme inn. Gunnar kontakter Milorg-lederen på Kongsberg, Oskar Bekk fra Rjukan. Etter en tids rekognosering melder han tilbake at vaktholdet ikke er verre enn at en aksjon bør være mulig. Han vil selv være med, og har i tillegg en kjent mann på selve fabrikken, Arne Gunneid. Norske myndigheter i London gir grønt lys, og 17. september 1944 kjører nummer 24 mot Kongsberg i sin Chevrolet. Jeg kom kjørende fra Oslo opp mot Kongsberg, og på høyden her så stoppet jeg for å treffe Oskar Bekk. Jeg hadde min dekkhistorie gikk ut på at jeg var ingeniør i veivesenet. Jeg hadde Statens veivesen på bilen, og jeg hadde vært oppe og sett på en utrasning i Nommedal. Jeg parkerte bilen oppe ved Osloveien og gikk ned en sti ned til broa her sammen med Oskar Bekk. Vi gikk over broa, og senere så kom vi opp i Løa hvor vi skulle ligge og observere vaktene og det hele. De kjente nok så godt rutinene, disse gutta, men vi var nødt til å se hvordan det skjedde utover kvelden. Sprengstoffet er båret ned i Løa på forhånd. I flere timer ligger de tre og følger vaktens rutiner, samtidig som de lager ladninger. En av mine oppgaver var da å gå opp til gulvveggen, litt avstand fra gjerdet som da fantes, og prøve å finne ut av disse her vaktrundene som gikk til ubestemte tider. Vi fant da ut at hvis vi så vakten gikk ut, så ville vi ha i hvert fall 10 minutter og et kvarter på oss og gå inn, legge ladningen og komme oss ut igjen. Og vi kunne se vakten fra vår plass inne i Løa, så kunne vi se vakten gå forbi
på innsiden av gjerdet og sjekke porten som vi skulle gjennom. Jeg skulle være bevæpnet og forsøke å holde opp vakten, og ble det bråk så skulle de prøve å komme seg unna så godt de kunne uten våpen og ta sine sykler og komme seg vekk. Det viser seg til Gunnars store overraskelse at Gunneid har fått ordre om å smugle inn så mye sprengstoff som mulig i fabrikkbygningen på forhånd. Men det var for meg var det stor strek i regningen, for nå måtte vi lave de ladningene, for de 45 kilo måtte vi lage mens vi var kommet inn i havn, og det ville bli veldig knapt med våre 10 minutter. Sent på kvelden så dro vi opp mot porten. Jeg hadde med stor saks, og Gunnar klippte over lenken, og vi la den på plass slik at ingen skulle se at det hadde vært noen der, for det kunne komme vakt også den veien. Så dro vi opp mot døren inn til den store verkstedhallen, og der hadde vi heldigvis nøkkel. Vi skrapet litt på låsen for at det skulle se ut som vi hadde dirket den opp. Jeg stilte meg ved døren, for jeg måtte passe opp vakten, det var min oppgave. Jeg var bevevnet med stengeren, og disse gutta skulle prøve å komme seg unna, de var ikke bevevnet. Men tiden gikk, det gikk 5 minutter over, det gikk 10 minutter over, og jeg tenkte at dette går jo, det kan ikke gå. Et av problemene våre var at lunten vi hadde fått med, Cortex, de var hvite. Og dannet jo skrikende kontrast da mellom ladningene og tennmekanismene. Det måtte vi prøve å bøte på med å fly rundt og samle opp alt som het av fotbrett, som disse som betjente maskinene sto på, stable de opp og prøve å dekke ledningene best mulig. Men endelig så var de ferdig. Så gikk vi, da hadde vi kamuflert Cortex-lunten, det så veldig bra ut. Jeg tror vi regnet med at en vaktmann skulle kunne gå forbi uten å at det vakte oppmerksomhet. Vi brukte litt lengre tid inne i fabrikken på å gjøre klar de ladningene. Og det førte jo til at da vi låste oss ut i ene enden av verkstedhallen, så trådte vaktene inn gjennom døren i motsatt side. Gunneid sykler rolig hjem. Nummer 24 og Oskar Bekk kommer seg usett opp til bilen og kjører inn mot Oslo. Gunnar har lagt igjen våpenet sitt på Kongsberg, fordi han frykter kontroll langs veien. Ganske riktig. Vi hadde ikke kommet lenger enn til Drammen. Da hadde vi kjørt en times tid. Og der kjørte vi rett opp i en svær Gestapo-kontroll. Politisoldater og det hele. Og de gikk gjennom absolutt alt. Alt vi hadde på oss. Og spurte om papirer. Og jeg viste først kjøretillatelsen fra Statens vegvesen. Staten, det virket ganske bra på tyskeren. Så det gikk bra. Vi kom igjennom. Selv om jeg bodde på langt annen kant av Kongsberg, så hørtes det jo tydelig. Det ristet skikkelig. Både Bekk og Sønsteby var jo veldig spent på resultatet av aksjonen. Og da hadde falt seg så heldig at jeg skulle til Oslo og delta i min søsters bryllup. Og i den forbindelse hadde jeg fått reisepass, holdt jeg på å si. Så reiste jeg da fra Kongsberg stasjon til Oslo. Og møtte der Bekk og ga da min rapport over det jeg kunne se fra jernbanen, altså tvert over elven for fabrikken. Og jeg så jo da tydelig at den veggen som vendte mot elven, den var jo fullstendig rasert. Og skjønte jo da at dette hadde vært vellykket. Men nummer 24s hverdag er mer enn sabotasjeaksjoner. Hele hans virksomhet baserer seg på verdifulle kontakter. Blant disse er Gudrun Collett, som i lang tid har vært en av hans viktigste dekningsvertinner. Når han ringer, og fru Collett svarer god dagen, er kysten klar, og han kan komme og spise middag. Så plutselig en dag, så ringer de på døren oppe hos henne. Det er tidlig på morgen. Og hun visste jo at slikt gjorde ikke jeg uten å ringe på forhånd. Så hun går stille og rolig ut bak døren. Hun hadde en kjøkkendør. Vi gikk ned trappen der og så jo at det sto folk utenfor. To mann som ringte på. Så forsvant hun mot trappen. Og så fikk hun krabbet under verandaen i morgenkjolen og det hele. Det var jo ganske kaldt nå, men hun hadde i hvert fall fått gjemt seg under der. Tyskerne ringte på. Det fikk hun jo senere høre. Og de hadde gått inn i leiligheten og romstert ganske kraftig og ikke funnet henne.
Så satte de vakt der. Like etter ringer Liv Andersen på døra. Og mor var jo snart helt som vanlig, og sa, da de spurte hvem hun var, så sa hun hvem hun var, og at hun var ute fra menigheten, men pleide å få penger av fru Collett en gang i måneden. Og det godtok Gestapo, så hun fikk bare gå igjen. Både fru Collett og fru Andersen må nå komme seg i sikkerhet. De blir transportert over til Sverige, og nummer 24 er to viktige forbindelser fattigere. Sorgenfrigaten 1. Her møtes sentralledelsen i Milorg. Herfra styrer de den daglige virksomheten i det militære motstandsarbeidet. En av dem er Ole Borge. De som deltok var Jens Christian Hauge, Ole Andersen og jeg. Og efter hvert kom Gunnar Skjønsteby stadig hyppigere med. Han var vel ikke så regelmessig med som oss andre, for hans administrative del var ikke sånn rutinepreget som vårt. Men han var noe svært hyppig til stede. Jeg var her i egenskap av aksjonssjef på hjemmestyrkene og fikk mine instruksjoner. Vi diskuterte en rekke ting, men særlig da i forbindelse med sabotasje. For Gunnars vedkommende var det jo da tale om først og fremst disponeringen av Oslo-gjengen og av planlegging av de operasjoner som var aktuelle. Vi sivilister hadde jo ikke noen aktiv del i selve detaljplanleggingen. Det var bare spørsmål om hva som skulle gjøres og hva som skulle prioriteres. Etter en ny aksjon mot et oljelager på Sørenga 12. oktober reiser Gunnar og Per Møland over til Stockholm for å rapportere, møte viktige kontakter og få litt hvile. Gunnar får ordre om å komme over til England. Han reiser som Harald Sørensen. Jeg var jo eftersøkt fremdeles under navnet Gunnar Skjønsteby og sannsynligvis også efter navnet Gunnar Lier. Når jeg kom på Bromma og skal gå ombord på flyet i mørket der, så ser jeg til min forbauselse Jens Christian Hauge. Men jeg sa jo ikke et ord, og vi tok overhovedet ikke kontakt med hverandre. Da jeg kom til London denne gangen var mottagelsen en helt annen. Jeg traff Oberst Wilson direkte i hovedkvarteret, uten sikkerhetssjekk. Jeg traff Oberst Bjarne Øen, og jeg fikk også treffe kronprins Olav, som da var blitt forsvarssjef, eller commander-in-chief. Og så var det opp til sabotasjeskolen nord for London, og der ble det utveksling av erfaringer. Så fikk jeg også spise lunsj med kong Håkon, og da jeg møtte kongen, så sa han med et lite smil, «Hva heter de i dag da, Erling Fjell?» «Deres majestet, i dag heter jeg Harald Sørensen.» Mens Gunnar er i London, blir Oslo-gjengen hardt rammet. Gregers Gram og Edvard Tallaksen har tatt sjansen på å møte to tyske desertører på Plasscaféen i Markveien 35. Men opplegget er i Femers regi, og han har tre menn på kaféen. Gunnar får nyhetene ved Forsvarets overkommando i Kingston House. Det jeg fikk høre her var at Tallaksen og Gram hadde så vidt kommet inn på kaféen da skytingen begynte. De forsvarte seg. Gram ble truffet av et skudd i halsen og døde like etterpå. Tallaksen ble sterkt såret, ført over til krigslasarettet på Aker sykehus. Og det var forferdelige nyheter for meg. Det var ikke bare på meg dette kom som et sjokk. Det var det samme for ledelsen i FO4 og SOE. Det var to av de beste karene de hadde. Lingekarene i Oslo frykter nå hva Tallaksen vil bli nødt til å oppgi under torturen som venter ham. Nye dekningssteder må skaffes.
Men før Femer har fått det han vil, tar Tallaksen sitt eget liv i fengselet på Akershus 29. november 1944. Den 20. januar 1945 kommer Gunnar tilbake til Oslo via Stockholm. Han har fått hjem to nye motstandskarer. Viggo Akselsen og Arthur Pevik. Operasjonsordren hans er klar. Direktiv til nummer 24. Nummer 24 er attachert sentralledelsen for hjemmestyrkene som deres aksjons- og sabotasjeleder, og alle operasjoner skal skje under ledelse av sentralledelsen, eller etter direkte ordre fra London gjennom SL. Nå bruker han Rikshospitalets kvinneklinikk som dekningssted. Og jeg hadde jo ikke før kommet inn der, så ble jeg vekket opp om natta med en veldig eksplosjon. Ikke nok hadde jeg en anelse fra gutta at det ville skje noe. Da sprengte de Svensens gate og brant ned lageret, olje- og bensinlageret der på skjellstasjonen. Etter hvert så ble jo varm i trøya, og det hadde skjedd ganske mye. Flere av gutta hadde måttet reise. Blant annet hadde Max Manus mistet nå sin annen medhjelper, Roy Nilsen. Han var kommet opp i en leilighet oppe i Bygdallé og blitt skutt rett ned. Og Tallaksen og Gram var jo borte. Generalmajor Carl A. Martinsen, sjef for NS statspoliti og sikkerhetspoliti, er av motstandsledelsen utpekt som en av de farligste nordmenn i tysk tjeneste. Dette fremgår av direktiv til nummer 24, Gunnars operasjonsordre fra London. 8. februar blir han skutt i sin bil på Blindern. Nå skjerpes kampen ytterligere, og nummer 24 tar sine forholdsregler. Jeg bodde oppe i etasjene. Jeg hadde låst dør. Jeg hadde våpen. Jeg hadde håndgranater. Så jeg hadde jo ikke tenkt å bli tatt levende. Jeg kunne jo ikke det, for jeg visste hva det gikk ut på når man ble torturert. Og jeg tenkte veldig ofte over dette om kvelden, når jeg la meg, at klokka fire så kunne de være der. Og de siste 6 månedene av krigen, så på et av dekningsstedene mine, hvor jeg da sov mest, så hadde jeg 5 kilo sprengstoff i en liten koffert ved siden av senga. Tyskerne lover store penger til den som har opplysninger om ledere i motstandsbevegelsen. En dag har Hauge dårlige nyheter. Vi har fått et brev, sånn. Det er tatt ut av postsensuren. Der har vi folk som sitter og åpner post til statspoliti. Og her har jeg fått et brev som jeg tror vedrører deg. Og så begynner han å lese. Jeg kjenner personer som av engelske agenter har fått utlevert radio og våpen, og som med mellomrom driver sine øvelser både i bakholdsangrep og sabotasjehandlinger. Dessuten kjenner jeg personer som også... Gunnar Sønsteby har vært frem og tilbake mellom England og Norge mange ganger. Så sier jeg at det er skrevet av den og den. Han hadde falt for fristelsen til å tjene disse pengene. Så jeg sa til et par av gutta at dere får ta på, nå får dere ta frem statspolitipassene deres. Nå kan vi få bruk for de. Snart ringer det på hos angiveren. Utenfor står 2 statspolitibetjenter. De sa vi har fått ditt brev, og vi er her nå fra statspoliti for å kjøre deg inn til Oslo. Så du kan få rapportert om det du vet. Og han gikk rett på limpinn og gjorde seg ferdig og ble med i bilen innover. På vei tilbake til Oslo blir angiveren skutt. Den 18. februar 1945. Amerikanske bombefly angriper Tokyo. Samtidig kontakter Reichsführer SS Heinrich Himmler på eget initiativ Sveriges Folke Bernadotte for å få til separatfred med de allierte. I Oslo ber Jens Christian Hauge Gunnar om å komme med bilen sin til et dekningssted ved Majorstua. Sjefen for FO4 i Forsvarets overkommando, oberstløytnant Bjarne Øen, er kommet fra London for å inspisere et distrikt i Milorg. Nå trenger han skyss. Han skjønte med en gang at han tok store sjanser, og noe annen måte å gjøre det på
var det ikke. Vi kjørte oppover Jådalen, og jeg skjønte at her var et virkelig mildt distrikt. Hvor jeg kom, så sto det en vaktpost. Jeg skjønte at nå var vi blant venner. Øen har fått sett resultatet av den prioritet de norske hjemmestyrker er gitt fra alliert side denne siste høsten og vinteren. Tusenvis av konteinere med våpen og utstyr er droppet fra allierte fly. Styrkene er blitt vepnet, klar for innsats ved frigjøringen. Men utstyr trengs også til den økte sabotasjevirksomheten. Og nummer 24 skaffer flere lagre i Oslo. Da det kommer et spesialslipp med våpen og 2000 kilo sprengstoff fra Storbritannia, transporteres hele partiet inn til byen i potetsekker. Og jeg fikk leid en kjeller oppe på Fagerborg hos en vaktmester. Og de var knyttet igjen da. Og han spurte, hva er dette for noe her? Jo, det er poteter, sier jeg, men jeg vil nødig at du rører noe. For du skal få akkurat det du vil av poteter. Du kan bare si fra. Kan du få en sekk når det passer det. Men ikke rør disse her, for det er litt spesielle. Mars 1945. Alt tyder på at krigen går mot slutten. Og selv om tyskerne fortsetter å henrette norske motstandsfolk, forbereder Oslo-gjengen nye aksjoner. Viggo Akselsen og Birger Rasmussen er på vei til et oppdrag i Vestfold, og stopper i Fredensborgveien for å fylle bensin. Da de går over gaten for å kjøpe brød, oppdager de at en patrulje på 7 mann kommer i deres retning. For å unngå kontroll, trekker Viggo og Birger inn i en blindgate. De legger merke til at 3 fra patruljen følger etter. De er bevepnet. Viggo var gått videre, for han skulle undersøke om det var noe dør så vi kunne komme inn i huset. Men jeg sto her og ventet til det var temmelig kloss innpå meg, en maksimum 3 meter vekk. Så trakk jeg pistolen sånn, og så skjøtte jeg dobbeltskudd, skjøtte ned 2 mann. Så de gikk rett til bakken, men før jeg rakk å skyte den tredje, så klikket pistolen. Og jeg husker det at han slang da opp geværet, og i brøkdelen av et sekund, så husker jeg godt at jeg hadde følelsen at jeg var så svær at jeg fylte hele gårdsplassen der, og så hørte jeg et veldig brak. Og det neste jeg visste var at jeg stod lenet opp mot veggen, og så en arm som var sånn. Og så skjønte jeg at det var meg. Og så trakk jeg opp pistol nummer 2. Det var en Colt som jeg hadde i belteklinningen. Men da kom Viggo til og skjøt, så den tredje mann som hadde skutt meg, han forsvant rundt hjørnet. Så løp vel ned der og greide å hoppe over gjerdet. Og jeg husker at i gården nedenunder der så var det et vedlager. Jeg husker at jeg greide å hoppe opp på gjerdet og vrengte hodet vekk og ramlet ned på ryggen på vedlageret og derfra ut i gårdsplassen, og så kom vi ut på gaten. Akselsen kaprer en bil, og via en av nummer 24s kontakter blir Birger transportert i dekning hos familien Widerøe på Voksenlia. Hit kom bilen, og Birger kom seg ned til huset, og man fikk ham opp i antasje. Og han blødde sterkt, og var sterkt såret, og man regnet vel med at det kunne være fare for livet. Jeg husker jeg blødde nok så mye i ryggen. Min svoger kom da etter et par timers tid og forbandt meg. Og jeg kunne ikke gjøre noe mer. Men jeg har i klart form at jeg var temmelig dårlig. Gunnar mente vel det at jeg burde flytte så fort som mulig. Av frykt for at de tyskerne skulle greie å nøste opp hvor det var blitt av oss. Gestapo er nå på intens jakt etter de 2 agentene. Det blir utlovet 100 000 kroner i belønning til den som skaffer opplysninger. Og jeg snakket med legen, og han sa han må ikke flyttes. Men jeg sa jeg kan ikke, vi er nødt til å ta han på et nytt sted, og vi kjørte han ned til et nytt dekningssted nede på Vinneren. Hos Else Stenvik kommer Birger Rasmussen til hekten igjen. Senere kommer han seg i sikkerhet over til Sverige. For å hindre at tyskerne trekker sine utvilte tropper fra Norge for å delta i sluttoppgjøret på kontinentet, har Milorg fått ordre om å angripe jernbanenettet. Angrepet, som har kodenavnet Operasjon Betongblanding, skal skje nøyaktig klokken 8 om kvelden 14. mars. Oslo-gjengens oppgave er å sørge for at NSBs administrasjonskontor i Oslo blir ødelagt. Jeg møtte en av inspektørene. Han hadde et nydelig kontor, og jeg så på disse stolene. Jeg visste at vi skulle sprenge bygningen, så jeg
husker at jeg tenkte at de der fine røde møblene går nå til Bloksberg. Vi var oppe i bygningskontrollen i Oslo og fikk vite at det var veldig dårlig grunn der nede. Rystelsene der ville være veldig farlige, for det var bygget, det var lere. Det burde jo under normale regler, med militære regler, så burde det vært to lastebiler med sprengstoff. Men vi skulle forsøke oss med fire kofferter. Bygningen er svært godt bevoktet. Men gjennom kontakter i Milorg får de tilgang til vaktmesterleiligheten like bak. Per Møland ordner med transport av sprengstoffet. Han hadde en liten varevogn som gikk på statens kornforretning. Og Møland, han hadde kjørt disse koffertene rundt i byen, han midt i alle kontrollene, og lagt det inn i fiskebutikken som lå kloss opp til dette lille huset vaktmesteren. 14. mars. Aksjonen forberedes over hele Sør-Østlandet. Om kvelden samles Oslo-gjengen i sentrum av byen. Gjennom en passasje fra vaktmesterleiligheten kan de komme overraskende på den tyske vaktstyrken. Cirka 10 mann i en av etasjene over. Arthur, Pevik og jeg kom bakinngangen og rett på vakten som satt inne i et glassbur. Og jeg var litt rask og fikk, det var en svær branda en tysker, men jeg fikk satt håndjern på ryggen på ganske raskt. Og vi kunne gi signal til gutta at de kunne komme med ladningene. De hadde fire kofferter som skulle plasseres på forskjellige steder i bygningen med, og forbundet med Cortex-løfte. Men etter hvert så skjønte jo tyskeren at han hadde begått en dumhet ved å ikke prøve å varsle vakten som var oppe i antasje. Og han begynte å hyle og skrike for å varsle disse gutta. Og vi visste ikke hva vi skulle gjøre. Til slutt så sa jeg til Pevik, du får bare skyte ham ned. Og det ble gjort, og gutta ble da i løpet av 5-10 minutter så ble de ferdige med ladningene. Og vi kunne forsvinne samme vei som vi hadde kommet. Jeg ventet litt på utsiden med sykkelen for å høre at ladningene gikk. Og etter noen få minutter så var jeg kommet litt unna, så gikk ladningene med et brak. Over store deler av Sør-Øst-Norge har Milorg-jegerne sprengt jernbanebroer og linjer. Angrepet gjør inntrykk på okkupasjonsmakten. Milorg har demonstrert militært potensiale. Det går mot slutten for det tredje riket. Hitler begår selvmord. Det brenner også under føttene på de norske nazistene. De har allerede begynt å ødelegge viktige arkiver. Det var jo tegn på at de skjønte også at krigen gikk mot slutten. Og det ble diskutert i hjemmefrontledelsen, hva gjør vi? Skal vi la de brenne opp disse arkivene? Er det noen av de vi kan redde? Og de fant ut at det er mulig å redde arkivene i politi- og justisdepartementet. De hadde kontor nærmest felles. Oslo-gjengen, forsterket med Milorg-folk, skal utføre aksjonen. Gjennom kontakter i politiet sikrer de seg adgang gjennom selve porten. Det skjedde den 2. mai, og vi kom inn der på eftermiddagen. Vi kunne kjøre rett inn. Vi var da to lag. Et lag som skulle gå inn i politidepartementet, og et lag som skulle gå inn i justisdepartementet. Vi gikk da først over til politidepartementet, for der satt vakten, og han ble overmannet. Så gikk 3-4 av karene opp der, og de andre laget gikk inn i justisdepartementet. Og der fikk vi hjelp, der sto karene klare. En sekretær i justisdepartementet sto klar til å vise oss hva som var vesentlig. Det var plukket ut med eget nøye på forhånd, og det samme skjedde i politidepartementet. På kontoret til politiminister Jonas Lie finnes et stort jernskap med viktige dokumenter. Det var opp trappa her, opp til Jonas Lies kontor.
Og der oppe fant vi en rekke arkivskap, og vi fant dette store jernskapet der oppe på flere hundre kilo. Og den eneste måten å få det ned på, det var jo bare å sende det ut for trappa. Da vi fikk jernskapet oppe på bilen, så var jo bilen helt full. Det var en svær lastebil. Vi hadde fine skilter fra Kristiania Visegutt-kontor, som det het den gangen. Og den var stappfull med arkiver og det store skapet, og vi kjørte av gårde som ved 7-8-tiden. Samme dag kapitulerer tyskerne i Italia. Hitlers etterfølger etablerer hovedkvarter i Flensburg. 5. mai kommer freden til Danmark. Søndag 6. mai så fikk jeg beskjed, og faktisk så fikk jeg feil beskjed, at krigen var slutt. Så jeg husker jeg kjørte opp kirkeveien, jeg kjørte inn på en løkke der, så koblet jeg hele generatoren og kjørte kun på bensin i den vesle Mercedesen min. Jeg hadde en sånn liten Mercedes personbil og var nødt til å sette den inn, for jeg skjønte at jeg var litt for tidlig ute. Fredsryktene svirrer. 7. mai blir Norges mektigste mann gjennom 5 år. Reichskommissar Josef Terboven formelt avsatt. Han begår selvmord. General Böhme overtar. Det er stille før stormen. Natt til 8. mai får Gunnar en illevarslende telefon fra Jens Christian Hauge. Han sa du må komme med en gang. Jeg er nå nede på Møllergata 19. Her er en del av hjemmefrontledelsen og hele politiledelsen. Vi har hørt noen rykter om at en viss politioverst ut på Skallum gård planlegger et overfall på nummer 19. Du må komme ned med en gang. Du må få tak i gutta. I løpet av 20 minutter og en halvtime så var vi utenfor nummer 19. Det var 7-8 av Oslo-gjengen. Vi hadde med oss en 2-3 biler og våben. Vi hadde en Piat, vi hadde maskingevær og det hele. Vi følte oss ganske trygge. Og vi fikk stengt døren til nummer 19 og sto vakt utenfor der. Men så fikk jeg også brannvesenet, som hadde, det lå en masse tømmerstokker rundt omkring her. Og det fikk vi stengt tilstøtende gater, slik at det ikke var mulig å komme frem med bil. Og etter hvert så skjønte de vel, denne politioversen skjønte vel også at nå var det slutt. Tirsdag 8. mai. Tyskland har kapitulert. Allerede mandag eftermiddag så hadde det jo kommet så sterke meldinger at nå var folk ikke lenger i tvil. Krigen gikk mot slutten, men det var slutt. Og jeg så at fra verandaen bortover så jeg plutselig de norske flaggene begynte å komme opp, og det var jo strengt forbudt. Og akkurat i det øyeblikket så følte jeg en voldsom lettelse. Det var omtrent som jeg sluttet å bære en ryggsekk. Verken Milorg-leder Jens Christian Hauge eller nummer 24 vet hvilken militær grad Gunnar skal ha. Hauge foreslår kaptein. Dette blir senere bekreftet av Hærens overkommando. Og jeg synes det passet bra da med kaptein, og satte på med 3 stjerner. 3 på hver side, og fikk på meg bukse og så ut faktisk som en norsk kommandosoldat utover eftermiddagen, 8. mai. Oslo-gjengen trenger et hovedkvarter. Gunnar får tips om at en villa i Thomas Heftigs gate er ledig, etter at 2 av Quislings regjeringsmedlemmer har flyktet. Vi gikk bort til villaen her, og her bodde minister i Quisling-regjeringen, Vassbotten, i 1. etasje. I 2. etasje så bodde minister Blair, og hvor de var hen, det vet jeg ikke. Men jeg syntes dette var et passende hovedkvarter for Oslo-gjengen, så jeg slo ut ruta, og vi gikk inn her. Vi fikk en gjeng fra D13 til å være vakt, og her holdt vi til hele sommeren. 11. mai. Gunnar og Martin Olsen blir innkalt til visepolitimester Henrik Meier. Nummer 24 skal være sjef for vaktholdet av forsvarssjefen, kronprins Olav, som er ventet hjem sammen med regjeringen Nygaardsvold 13. mai. Det var jo at det hadde vært minst 10 000 tyskere i Oslo om meg. Det kunne jo være en gal mann.
som er desperat. Og det verste, det var liksom mest redd for, var denne håndgranaten som kunne havne opp i bilen til kronprinsen. Og da hadde Max Manus hadde ordre, det var vi jo blitt enige om, det var vel ganske frivillig, at han skulle legge seg på håndgranaten og ikke kaste den noe, bare legge seg over den, hvis den kom. Og Martin Olsen og jeg skulle da ligge bilen foran og ha fullstendig overblikk med våre maskinpistoler. Efter bilen og ved siden av bilen så kjørte, hadde vi fire jipper som vi hadde fått tak i, med da 3-4 mann i hver bil som så i alle retninger. Men vi var jo i tvil, fordi kronprinsen ville kjøre i åpen bil, det var ikke noe diskusjon om, men når han da satte seg opp på kalesjen, så var det ikke mye vi kunne gjøre. Vi var jo engstelige for dette her, men det var jo et eventyr samtidig, for det var jo der han skulle ses av befolkningen. juni 7. Oslo eksploderer av glede. Kong Håkon er tilbake på dagen 5 år etter at han måtte forlate Norge. Oslo-gjengen hadde igjen fått oppdraget å være livvakt og hadde ansvaret for kongefamilien. Jeg møtte ytterst på kaja og gikk veldig nær familien hele tiden. Jeg hadde Tommy Gunn, som jeg holdt ved siden, i beredskap, og fotfulgte de hele veien så nær jeg kunne komme uten å tråkke på folk. Men jeg fulgte helt frem til bilen, og der der kom Max Manus til, som hoppet inn i kongens og kronprinsessens bil. Jeg hoppet inn i neste bil med kronprins Olav og hele familien. Rundt begge disse bilene så hadde vi fire jeeper igjen med folk. Det var Linkar og en spesiell avdeling fra D13, AKS 13000. Det var en påkjenning. Det er helt klart, for vi har flere tusen tyskere fremdeles i Oslo-området og rundt omkring, så faren var absolutt der for at noe kunne skje. Og hadde vi litt av den samme tanken med denne håndgranaten som kunne havne i bilen. juni 8. Pressekonferanse i Oslo. Oberst Wilson, sjefen for den norske avdeling av SOE, er kommet fra Storbritannia. Også sjefen for FO4 i Forsvarets overkommando, Bjarne Øen, er til stede. Gunnars to oppdragsgivere gjennom flere år. To mann fra motstandskampen blir presentert for pressen, Shetlands Larsen og nummer 24. Det var da Leif Larsen og meg. Og da kom det da frem at vi hadde vært med på en del. Det ble da referert, og Wilson holdt en liten introduksjon. Jeg hadde enda ikke begynt å bruke Gunnar Sønsteby. Jeg gikk under navnet Hans Jacobsen og hadde faktisk et politipass som politifullmektig på Hans Jacobsen. Men etter hvert som folk så meg, så var det uhyggelig mange som ble skuffet. For jeg hadde tenkt at Kjakan, det var noe annet, ikke den der puslingen som de fikk se nå. Fredssommeren er over. Men Gunnar kan ennå ikke legge krigen bak seg. Oppgjøret nærmer seg for de som har støttet okkupanten, og for tyskere som kriminalrad Siegfried Fehmer. Han sitter nå i fengsel på Akershus festning. Jeg gikk også ned til cellen på Akershus, hvor Fehmer satt. Egentlig så interesserte han meg ikke så veldig, men det hadde jo vært en hovedmotstander. Og jeg fortalte at jeg var studenten Gunnar Sønsteby, og det var jo litt rart. Når jeg satt der, så tenkte jeg på alle de menneskeskjebner som han hadde ødelagt. Han hadde torturert forsvarsløse kvinner og menn. Han hadde gjort de forferdeligste ting. Han var jo midt oppe i torturen og det hele. Så det er klart slike ting gikk i hodet når jeg satt sammen.
Vidkun Quisling står framfor sitt livs viktigste oppgjør i rettssalen. Gunnar har ansvaret for transporten fra Møllergaten 19 til Akershus festning. Akkurat her måtte Quisling gå sommeren 1945 da han ble overført fra Møllergaten 19 og over her til Akershus. Jeg hadde ansvaret for Quislings sikkerhet, og han skulle sitte her under rettsforhandlingene. Jeg var oppe med Svartemaja da, oppe i gården, og jeg fikk ham utlevert. Da var han kommet helt ut i gården, og han sto der med ullteppene sine. Det var, jeg synes jeg synd på han. Og så kom vi ned i bilen da, så sier jeg til Halvor Ivre, som også hadde blitt med meg. Han hadde jo sittet 3 år i Tyskland, i de verste leirene, og var kommet seg litt grann. Han var ikke så mager lenger, men han hadde jo begynt å svulme opp litt, som de pleide å gjøre. Og jeg sa til Halvor, sett deg inn med Quisling. Nå kan du fortelle ham hva du har opplevd. Og så dro de av gårde ned hit, og her ble han jo sittende da under rettssaken. Høsten 1945. Gunnar Sønsteby går ombord på Amerikabåten. Det er en befrielse å legge krigen bak seg. Han er ennå bare 27 år.